Hun fenomenet. Nå har hun klart det. Hun har alle de fire store beltene. Det var en helt fantastisk opplevelse. En helt ubeskrivelig følelse. Endelig står der med de historiske fire VM-beltene. Nå legger boksedronningen alle beltene i potten mot utfordreren Jennifer Retzke. This is my moment. It's all or nothing. Se kampen eksklusivt og direkte lørdag. Bestill nå på viasatsport.no.